Want to speak real Norwegian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at NorwegianClass101.com. Want to completely understand everything in your target language? In this guide, you'll learn the top 10 ways to improve your listening skills with our lessons. Let's begin. Number one, take your very first lesson. The best way to practice listening is to just start listening. Expose yourself to native speakers as much as possible. So access any audio or video lesson on the site and press the play button to get started. You can do the lessons on the site or on the app while you're on the go. Don't have an account? Don't worry. Just go to the sign up page to create an account. It takes less than 30 seconds and it's free. Then click on the play button on any lesson and start learning. Number two, slow the lesson down. Now, if a conversation is too fast for you, simply adjust the playback speed in the lesson control bar and listen to it again at a slower speed. This will help you understand every word. Another way to pick apart every word that you hear is read along as you listen. Just read along as you listen and you'll never miss a word. You can read along with the lesson notes or lesson transcript that come with every lesson. The lesson notes give you the dialogue, the translations, and in-depth grammar tutorials. The lesson transcript is the full word-for-word transcript of everything you hear. You can also read along with the dialogue study tool, which gives you the line-by-line breakdown of the conversation, including the audio and translations. Number four, listen to the line-by-line breakdown with the very same dialogue study tool. What makes this tool so powerful is you can listen to each line individually and replay it as much as you want until you understand every single word. This is useful for mastering fast conversations that you would miss otherwise. Number five, listen to the dialogue track. The dialogue track gives you the conversation of that lesson in the target language only, no translations. And you have this tool in every audio lesson. Listen to it and see how much you can understand. Number six, download the dialogue tracks and make a playlist. This is a great immersion tactic. Download the tracks to your computer or mobile device. Then, play them on a loop to immerse yourself in the language and improve your listening skills. Each track is only about 10 to 30 seconds, so it won't take you long. Number seven, play the vocabulary slideshow. You get the slideshow study tool with all of our audio lessons and vocabulary lists. Click on Start Slideshow, sit back, and listen. You can also play it on loop and immerse yourself in the language. Number eight, get listening assignments from your Premium Plus teacher. You can also get assignments covering reading, writing, speaking, and even listening from your teacher. These assignments can be tailored to your goals and needs. You can get a new one every week or anytime you're ready for a new one. Number nine, take the listening comprehension lessons. These lessons are designed to test your listening skills. You'll hear a dialogue in the target language, and based on the dialogue, you'll be asked to answer a question to check if you understood. There are no translations here, except for the subtitles. Read along with the subtitles to understand everything. Number 10, get even more lessons in the lesson library. If you want even more lessons, from absolute beginner level to advanced, then visit our lesson library. You get instant access to all of the pathways and lessons that will help you master all areas of the language, including listening. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way, and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share it with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye. Hi everyone. Are you ready to test your language level? In this video, we'll test your listening skills. We'll go over four levels of difficulty so you can figure out what your real level is. And if you want to improve your language listening comprehension skills, just click the link in the description to access the best audio and video library of online content. Let's go. Level one, absolute beginner. En kvinne og en mann ser på et bilde. Hvilket bilde ser de på?
Dette et bilde av fotballaget sønnen din på, ikke sant? Hvem sønnen din? Han her. Å, han den høyeste. Jep, han til og med høyere enn meg. En gutt leser fra dagboka si. Hva den første tingen gutten gjorde i dag? Været var bra i dag. Jeg svømte i svømmehallen om ettermiddagen, og jeg gikk på kino om kvelden. Jeg studerte hele morgenen også. I dag var ikke så verst. En mann ringer legekontoret. Når må han være på legekontoret? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Når stenger dere i dag? Vi stenger klokka 6, men vennligst kom før 5:30. Ok, takk skal du ha. En mann og en kvinne ser på en meny på en restaurant. Hva skal mannen bestille? Hva skal du bestille? Pizzaen ser deilig ut. Jeg tror jeg tar den. Jeg hadde pizza i går, så... Ok, da. Hva med hamburgeren? Høres bra ut. Jeg tar den. En kvinne spør en ekspeditør noe på en bokhandel. Hvilken bok har kvinnen lyst til å se? Unnskyld, jeg vil gjerne se på en bok på denne hylla. Hvilken bok vil du ha? Den om biler. Et øyeblikk. Denne? Ja, det den. Vær så god. Level 2. Beginner. En mann og en kvinne snakker om designen til selskapets visitkort. Hvilken design bestemte de seg for? Vi har noen nye designer til selskapets visitkort. Hvilke mener du den beste? La meg se. Jeg mener navnet til selskapet burde være større. Ok, da burde det være en av disse. Riktig. Jeg liker disse fordi navnet til selskapet stort og på toppen. En av disse har plass til et bilde. Hva mener du? Jeg mener det gjør teksten litt for liten. Ja, teksten kunne være litt vanskelig å lese med bildet. Ok da. La oss ta den andre. Du hører på værmeldingen. Hva meldt? Vi skal ha solrikt vær hele morgenen, men om ettermiddagen skal det bli overskyet, og vi får regn om kvelden. Regnet fortsetter gjennom natta til tidlig om morgenen i morgen, da sola begynner å komme ut igjen. En mann snakker med kona si på telefonen. Hva kommer han til å kjøpe? Hei, på vei hjem nå. Ok. Kan du kjøpe noe på veien hjem? Ja, visst. Hva vil du at jeg skal kjøpe? Vi trenger melk og brød til frokost i morgen. Melk og brød, forstått. Hvor mange kartonger med melk? En burde være nok. Ok, noe mer? Et sekund. La meg sjekke om vi har smør. Ok, vi har litt. Har vi noen øl igjen? Ja, vi har en flaske igjen her. Ok, så vi trenger ikke å kjøpe noe akkurat nå. Ok, jeg tror det alt. Takk. En mann og en kvinne snakker om skrivere på kontoret. Hvor den gamle skriveren? Hvor skal vi sette den nye skriveren? Jeg mener vi burde sette den der den gamle skriveren står nå. Men den gamle fungerer ennå. Vi kommer til å fortsette å bruke den. Ok, så kan vi ikke sette den nye der? Det var dumt. Det ville være fint å ha den nye på bokhylla ved siden av døra, men det bare plass til én skriver der. Ok da. Jeg mener vi burde sette den på den andre siden av rommet. Greit. Hva med siden av vinduet?
Det høres bra ut. En mann ser etter en bursdagsgave til kona si på en smykkebutikk. Hvilket halskjede skal han kjøpe? Kan jeg hjelpe deg? Jeg ser etter en bursdagsgave til kona mi. Hva anbefaler du? Vel, hva med dette halskjedet? Det ser litt langt ut. Hva med disse her borte? Vi har ett med et blomsteranheng og et annet med et hjerte. Jeg ser etter noe litt mer sofistikert. Hvor mye koster dette perlehalskjedet her borte? Det koster 3000 kroner. Det er for dyrt. Ok, jeg tar det første. Absolutt. Vær så god. Level 3. Intermediate. En kvinne prøver en kjole og snakker med en ekspeditør. Hvilken kjole skal hun kjøpe? Det kler deg godt, og den passer perfekt. Ja, den passer. Men jeg går vanligvis i ensfarget klær. Jeg ikke vant til denne type mønster. Jeg synes du ser fin ut. Ja vel. Det ville likevel kreve litt mot for meg å faktisk gå i den. Hva med denne kjolen da? Mønstret langt mer tilbakeholden, så det vil ikke føles så prangende. Du har rett. La meg prøve den. Vær så god. Hva tenker du? Denne kler meg mye bedre enn forrige. Har dere den samme designen, men med lange ermer? Ja, det har vi. Takk. Den kjøper jeg. En mannlig og en kvinnelig student ser på stillingsannonser. Hvilken jobb skal den kvinnelige studenten søke? Du, hva tenker du om denne jobben? Den har en ganske høy timelønn. Ja, lønna ser bra ut, men kunne du virkelig levere aviser? Selvsagt. Jeg flink på sykkel, men jeg vet ikke om jeg kan stå opp så tidlig. Hva med denne? Lønna ikke like høy, men du kan jobbe 2 eller 3 dager i uka, og om kvelden. Og denne? Som kassedame? Tja, det ville være bra å jobbe etter skolen. Denne her på kaffebar kunne være bra. Å ja, jeg elsker det stedet. Og det på veien til skolen. Ikke så verst, ikke sant? Hvilken skal jeg søke på? Hvilke to er valget mellom? Kaffebaren og avisene? Ja, lønnen til avisene er veldig grei. Ok, jeg har bestemt meg. Jeg må vel bare stå opp tidlig. En kvinne snakker med frisøren sin. Hvordan skal hun endre håret sitt? Hei, kan jeg hjelpe deg? Jeg har bestilt time klokka 3. Navnet Helene Hustvedt. Ja, velkommen Helene. Sett deg i stolen her. Hva kan jeg gjøre for deg i dag? Jeg vil gjerne endre frisyren min litt. Ok, hvilken lengde vil du ha? Ned til skuldrene. Ok, og hva med panneluggen? Jeg vil beholde samme lengde. Rett eller med sideskille? Litt til siden. Hvilken side? Litt til venstre for midten, kanskje. Skjønner. Vi skal begynne med å vaske håret, så vennligst bli med meg. En mann booker et rom på et hotell. Hvilket rom skal han bo i? Strandhotell, god dag. Hei, vi vil gjerne overnatte ei natt fra 22. september. Absolutt. Ei natt fra 22. september. Hvor mange mennesker? 2. Vil du ha et røykerom eller et røykfritt rom? Røykfritt. Det eneste røykfrie rommet som vi har på denne dagen har utsikt mot fjellet. Er det greit? Tja, jeg hadde håpet at jeg kunne få utsikt mot havet. Beklager, men det eneste rommet med havutsikt på den dagen krever ei oppgradering. Jeg skjønner. Er det et røykfritt rom med havutsikt tilgjengelig på den 23. september? Ja, det er det. Ok, da booker vi for den 23. september. En mann og ei kone ser på noen plantegninger. Hvilken leilighet skal de se?
Hva med denne? Den har ei stor og fin stue. Jeg liker ei stor stue, men jeg vil gjerne ha parkeringsplass. Skal vi se. Hva med denne her? Ja, den ser fin ut. Skal vi gå og se den? Vent litt. Er ikke skapet litt for lite? Godt poeng. Det ser ikke ut som det finnes en som er perfekt. Vent, hva med denne? Den har alt som vi trenger, ikke sant? Og skapet er ganske stort også. La oss gå og se denne. Ok. Level 4. Advanced. En mann og en kvinne forbereder seg på en presentasjon som de skal gi i morgen på kontoret. Hva skal kvinna sjekke etter at samtalen er slutt? Ok, jeg tror vi nesten er klare for presentasjonen i morgen. Det gjenstår bare noen få ting. Møtet begynner 9 på slaget, så kan du dobbeltsjekke møterommet i dag. Jep. Jeg har allerede sjekket rommet. Ok, topp. Har du forsikret for at prosjektoren funker greit? Åh, jeg skulle sjekke prosjektøren i morgen tidlig når jeg har laptopen min. Nei, vi må sjekke den i dag. Vi har ikke tid til å fikse det i morgen hvis det oppstår et problem. Så sørg for at du sjekker prosjektoren i dag. Det er det viktigste, ok? Det skal jeg gjøre. Og lagde du kopi av utskriftene? Siri lager dem nå. Skal vi se, hva ellers? Og har du sjekket whiteboard-tavla? Ja, det har jeg. Av og til er pennene tomme for blekk. Fikk du sjansen til å sjekke dem? Ikke enda, men jeg skal sørge for at jeg gjør det senere. Ja, sørg for at du gjør det i dag. En kvinne ringer for å reservere billetter til et teaterstykke. Hvilke to seter fikk hun? Hallo, Den nasjonale scene. Jeg vil gjerne bestille to billetter til en folkefine 17:30 i kveld. Har dere billetter igjen? Ja, det har vi, men dessverre ikke sammen. Hvis ikke det er et problem, kan du få to som ikke er ved siden av hverandre. Ok, det går fint. Har du noen spesielle ønsker? Tja, har dere noen seter ved midtgangen? Ja, vi har et sete på venstre siden av midtseksjonen, og til høyre for det, tre seter bortenfor, har vi ett ledig sete til. På siden? Ok, da vil jeg reservere sete ved gangen. Absolutt. Hva med det andre? Har dere noen seter i midten? Det eneste setet i midten som vi har igjen er fra første til tredje rad. Jeg tror det er litt nær scenen. Jeg er ikke så vilt begeistret for å få skink i nakken. Denne salen er forholdsvis liten, så jeg tror du vil få en fin opplevelse selv om du sitter på enden av raden og på siden. Sier du det? Da tar jeg det som du nevnte tidligere på venstre side. En kvinne snakker med en mann som jobber for et trykkeri. De snakker om brosjyren til et nytt produkt. Når er fristen til det første designutkastet til brosjyren? Vi har bestemt oss for å lansere det nye produktet den 15. oktober, og vi vil gjerne tilby dere kontrakten for å lage brosjyren. Tusen takk! Vi gleder oss veldig til å hjelpe dere med prosjektet. Kunne dere fortelle oss litt om tidsplanen? Når skal alt være ferdig? Med tanke på tida som trengs for å trykke brosjyren, vil vi helst ha brosjyrene klar til trykking i slutten av september. Ville det da være mulig å få det første designutkastet før midten av august? Tja, vi vil helst gi dere tre designforslag som en del av det første utkastet. Så kan dere velge det forslaget som passer konseptet deres best. Etterpå lager vi den endelige designet basert på deres valg. Så det ville være veldig hjelpsomt hvis dere kunne gi oss 2 uker til, slik at vi kan forberede oss til dette steget. Ok. Kanskje en måned er nok tid til å velge en av designene dere har laget, og så velge den endelige designen. Ok, vi regner med deg. Du er i gode hender. Designlaget vårt er det beste. Tusen takk. En mann blir medlem av en idrettsklubb og får opplysninger om klubben sine regler. Hvilket medlemskap skal han velge? La meg begynne med å forklare de ulike medlemskapene i klubben vår som beskrives i denne brosjyren. Vanlige medlemmer får bruke treningssenteret og svømmebassenget når de vil. Men vi tilbyr også morgenmedlemskap, der folk kan bruke anleggene om morgenen,
og kveldsmedlemskap for folk som bare har lyst til å komme om kvelden. Hvilke timer kan morgenmedlemmer bruke anleggene? Morgenmedlemmer får bruke anleggene fra klokka 6 til klokka 10 om morgenen. Kveldsmedlemmer får bruke dem fra klokka 6 til klokka 11 om kvelden. Skjønner, så morgenmedlemmer får bruke anleggene på vei til jobben. Akkurat. Morgenmedlemskap populært blant folk som jobber fra 8 til 4. I tillegg tilbyr vi også medlemskap kun til gymmen eller kun til bassenget hvis du bare har lyst til å bruke ett av dem. Jeg har lyst til å bruke både gymmen og bassenget. Jeg tror jeg kommer til å bruke gymmen om morgenene før jeg drar på jobb, og så bruke bassenget i helgen. Har dere et medlemskap som dekker morgenen om ukedagene og hele dagen i helgen? Beklager. Et slikt medlemskap har vi ikke. Ok, jeg tror ikke jeg klarer å stå opp så tidlig i helgen, så jeg tar dette medlemskapet. En mann rapporterer salgsresultatene til bedriften hans på et møte. Hvilke to diagrammer bruker han i presentasjonen? Vennligst se på utskriften. Diagrammet til venstre viser selskapets omsetning de siste 3 årene og salgsprognosen hittil i år. Diagrammet til høyre viser omsetningen måned for måned fram til oktober i år. Se på diagrammet til venstre. Det viser at omsetningen har økt stadig de siste 3 årene. Hvis vi klarer å fortsette å øke omsetningen vår, så skal totalomsetningen til i år vise seg økning sammenlignet med i fjor. Se deretter på diagrammet til høyre. Dette diagrammet viser at kampanjen vi hadde i april og august var ganske effektive. Skjønner. Men omsetningen vår gikk ned i mai og september etter kampanjene. Ja, men denne typen rekyl er uunngåelig. Jeg forventer at omsetningen til i år skal vise en økning i forhold til i fjor, hvis vi klarer å fortsette å øke omsetningen vår hver måned. How was it? Now you can check your answers. Level 1. Absolute beginner. Answer. Hvilket bilde ser de på? En kvinne og en mann ser på et bilde. Hvilket bilde ser de på? Dette et bilde av fotballaget sønnen din på, ikke sant? Hvem sønnen din? Han her. Å, han den høyeste. Jepp, han til og med høyere enn meg. Hva var den første tingen gutten gjorde i dag? En gutt leser fra dagboka si. Hva var den første tingen gutten gjorde i dag? Været var bra i dag. Jeg svømte i svømmehallen om ettermiddagen. Og jeg gikk på kino om kvelden. Jeg studerte hele morgenen også. I dag var ikke så verst. Når må han være på legekontoret? En mann ringer legekontoret. Når må han være på legekontoret? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Når stenger dere i dag? Vi stenger klokka 6, men vennligst kom før 5:30. Ok, takk skal du ha. Hva skal mannen bestille? En mann og en kvinne ser på en meny på en restaurant. Hva skal mannen bestille? Hva skal du bestille? Pizzaen ser deilig ut. Jeg tror jeg tar den. Jeg hadde pizza i går, så... Ok, da. Hva med hamburgeren? Høres bra ut. Jeg tar den. Hvilken bok har kvinnen lyst til å se? En kvinne spør en ekspeditør noe på en bokhandel. Hvilken bok har kvinnen lyst til å se? Unnskyld, jeg vil gjerne se på en bok på denne hylla. Hvilken bok vil du ha? Den om biler. Et øyeblikk. Denne? Ja, det den. Vær så god. Level 2. Beginner. Answer. Hvilken design bestemte de seg for?
En mann og en kvinne snakker om designen til selskapets visitkort. Hvilken design bestemte de seg for? Vi har noen nye designer til selskapets visitkort. Hvilke mener du den beste? La meg se. Jeg mener navnet til selskapet burde være større. Ok, da burde det være en av disse. Riktig. Jeg liker disse fordi navnet til selskapet stort og på toppen. En av disse har plass til et bilde. Hva mener du? Jeg mener det gjør teksten litt for liten. Ja, teksten kunne være litt vanskelig å lese med bildet. Ok da. La oss ta den andre. Hva meldt? Du hører på værmeldingen. Hva meldt? Vi skal ha solrikt vær hele morgenen, men om ettermiddagen skal det bli overskyet, og vi får regn om kvelden. Regnet fortsetter gjennom natta til tidlig om morgenen i morgen, da sola begynner å komme ut igjen. Hva kommer han til å kjøpe? En mann snakker med kona si på telefonen. Hva kommer han til å kjøpe? Hei, på vei hjem nå. Ok. Kan du kjøpe noe på veien hjem? Ja visst. Hva vil du at jeg skal kjøpe? Vi trenger melk og brød til frokost i morgen. Melk og brød, forstått. Hvor mange kartonger med melk? En burde være nok. Ok, noe mer? Et sekund. La meg sjekke om vi har smør. Ok, vi har litt. Har vi noen øl igjen? Ja, vi har ei flaske igjen her. Ok, så vi trenger ikke å kjøpe noe akkurat nå. Ok, jeg tror det alt. Takk. Hvor den gamle skriveren? En mann og en kvinne snakker om skrivere på kontoret. Hvor den gamle skriveren? Hvor skal vi sette den nye skriveren? Jeg mener vi burde sette den der den gamle skriveren står nå. Men den gamle fungerer ennå. Vi kommer til å fortsette å bruke den. Ok, så kan vi ikke sette den nye der? Det var dumt. Det ville være fint å ha den nye på bokhylla ved siden av døra. Men det bare plass til én skriver der. Ok da. Jeg mener vi burde sette den på den andre siden av rommet. Greit. Hva med siden av vinduet? Det høres bra ut. Hvilket halskjede skal han kjøpe? En mann ser etter en bursdagsgave til kona si på en smykkebutikk. Hvilket halskjede skal han kjøpe? Kan jeg hjelpe deg? Jeg ser etter en bursdagsgave til kona mi. Hva anbefaler du? Vel, hva med dette halskjedet? Det ser litt langt ut. Hva med disse her borte? Vi har ett med et blomsteranheng og et annet med et hjerte. Jeg ser etter noe litt mer sofistikert. Hvor mye koster dette perlehalskjedet her borte? Det koster 3000 kroner. Det er for dyrt. Ok, jeg tar det første. Absolutt. Vær så god. Level 3. Intermediate. Answer. Hvilken kjole skal hun kjøpe? En kvinne prøver en kjole og snakker med en ekspeditør. Hvilken kjole skal hun kjøpe? Det kler deg godt, og den passer perfekt. Ja, den passer. Men jeg går vanligvis i ensfarga klær. Jeg ikke vant til denne type mønster. Jeg synes du ser fin ut. Ja vel? Det ville likevel kreve litt mot for meg å faktisk gå i den. Hva med denne kjolen da? Mønstret er langt mer tilbakeholden, så det vil ikke føles så prangende. Du har rett. La meg prøve den. Vær så god. Hva tenker du? Denne kler meg mye bedre enn den forrige.
Har dere den samme designen, men med lange ärmar? Ja, det har vi. Tack. Den köper jag. Vilken jobb ska den kvinnliga studenten söka? En manlig och en kvinnlig student ser på stillingsannonser. Vilken jobb ska den kvinnliga studenten söka? Du, vad tänker du om denna jobben? Den har en ganska hög timelön. Ja, lönen ser bra ut, men kunde du verkligen leverera aviser? Självsagt. Jag är flink på cykel. Men jag vet inte om jag kan stå upp så tidigt. Vad med denna? Lönen är inte lika hög, men du kan jobba 2 eller 3 dagar i veckan och om kvällen. Och denna? Som kassedame? Tja, det ville vara bra att jobba efter skolan. Denna här på kaffebar kunde vara bra. Och ja, jag älskar det stället. Och det är på vägen till skolan. Inte så värst, inte sant? Vilken ska jag söka på? Vilka 2 är valget mellan? Kaffebarn och avisen? Ja, lönen till avisen är väldigt grej. Ok, jag har bestämt mig. Jag må väl bara stå upp tidigt. Hvordan skal hun endre håret sitt? En kvinne snakker med frisøren sin. Hvordan skal hun endre håret sitt? Hei, kan jeg hjelpe deg? Jeg har bestilt time klokka 3. Navnet Helene Hustvedt. Å ja, velkommen Helene. Sett deg i stolen her. Hva kan jeg gjøre for deg i dag? Jeg vil gjerne endre frisyren min litt. Ok, hvilken lengde vil du ha? Ned til skuldrene. Ok, og hva med panneluggen? Jeg vil beholde samme lengde. Rett eller med sideskille? Litt til siden. Hvilken side? Litt til venstre for midten, kanskje. Skjønner. Vi skal begynne med å vaske håret, så Vennerix blir med meg. Hvilket rom skal han bo i? En mann bukker et rom på et hotell. Hvilket rom skal han bo i? Strand Hotel, god dag. Hei, vi vil gjerne overnatte ei natt fra 22. september. Absolutt. Ei natt fra 22. september. Hvor mange mennesker? 2. Vil du ha et røykerom eller et røykfritt rom? Røykfritt. Det eneste røykfrie rommet som vi har på denne dagen har utsikt mot fjellet. Er det greit? Tja, jeg hadde håpet at jeg kunne få utsikt mot havet. Beklager, men det eneste rommet med havutsikt på denne dagen krever ei oppgradering. Jeg skjønner. Er det et røykfritt rom med havutsikt tilgjengelig på den 23. september? Ja, det er det. Ok, da booker vi for den 23. september. Hvilken leilighet skal de se? En mann og ei kone ser på noen plantegninger. Hvilken leilighet skal de se? Hva med denne? Den har ei stor og fin stue. Jeg liker ei stor stue, men jeg vil gjerne ha parkeringsplass. Skal vi se. Hva med denne her? Ja, den ser fin ut. Skal vi gå og se den? Vent litt. Er ikke skapet litt for lite? Godt poeng. Det ser ikke ut som det finnes en som er perfekt. Vent, hva med denne? Den har alt som vi trenger, ikke sant? Og skapet er ganske stort også. La oss gå og se denne. Ok. Level 4. Advanced. Answer. Hva skal kvinna sjekke etter at samtalen er slutt? En mann og en kvinne forbereder seg på en presentasjon som de skal gi i morgen på kontoret. Hva skal kvinna sjekke etter at samtalen er slutt? Ok, jeg tror vi nesten er klare for presentasjonen i morgen. Det gjenstår bare noen få ting. Møtet begynner klokka 9 på slaget, så kan du dobbeltsjekke møterommet i dag. Jepp. Jeg har allerede sjekket rommet. Ok,
Topp. Har du forsikret for at prosjektoren funker greit? Å, jeg skulle sjekke prosjektøren I morgen tidlig når jeg har laptopen min. Nei, vi må sjekke den I dag. Vi har ikke tid til å fikse det I morgen hvis det oppstår et problem. Så sørg for at du sjekker prosjektoren I dag. Det det viktigste. Ok? Det skal jeg gjøre. Og lagde du kopi av utskriftene? Siri lager dem nå. Skal vi se. Hva ellers? Og har du sjekket whiteboard-tavla? Ja, det har jeg. Av og til pennene tomme for blekk. Fikk du sjansen til å sjekke dem? Ikke enda, men jeg skal sørge for at jeg gjør det senere. Ja, sørg for at du gjør det I dag. Hvilke to seter fikk hun? En kvinne ringer for å reservere billetter til et teaterstykke. Hvilke to seter fikk hun? Hallo, den nasjonale scene. Jeg vil gjerne bestille to billetter til en folkefine klokka 17:30 I kveld. Har dere billetter igjen? Ja, det har vi, men dessverre ikke sammen. Hvis ikke det et problem, kan du få to som ikke ved siden av hverandre. Ok, det går fint. Har du noen spesielle ønsker? Tja, har dere noen seter ved midtgangen? Ja, vi har et sete på venstre siden av midtseksjonen, og til høyre for det, tre seter bortenfor, har vi et ledig sete til. På siden? Ok, da vil jeg reservere sete ved gangen. Absolutt. Hva med det andre? Har dere noen seter I midten? Det eneste setet I midten som vi har igjen fra første til tredje rad. Jeg tror det litt nær scenen. Jeg ikke så vilt begeistret for å få skink I nakken. Denne salen forholdsvis liten, så jeg tror du vil få en fin opplevelse selv om du sitter på enden av raden og på siden. Sier du det? Da tar jeg det som du nevnte tidligere på venstre side. Når fristen til det første designutkastet til brosjyren? En kvinne snakker med en mann som jobber for et trykkeri. De snakker om brosjyren til et nytt produkt. Når fristen til det første designutkastet til brosjyren? Vi har bestemt oss for å lansere det nye produktet den 15. oktober, og vi vil gjerne tilby dere kontrakten for å lage brosjyren. Tusen takk. Vi gleder oss veldig til å hjelpe dere med prosjektet. Kunne dere fortelle oss litt om tidsplanen? Når skal alt være ferdig? Med tanke på tida som trengs for å trykke brosjyren, vil vi helst ha brosjyrene klar til trykking I slutten av september. Ville det da være mulig å få det første designutkastet før midten av august? Tja, vi vil helst gi dere tre designforslag som en del av det første utkastet. Så kan dere velge det forslaget som passer konseptet deres best. Etterpå lager vi den endelige designen basert på deres valg. Så det ville være veldig hjelpsomt hvis dere kunne gi oss to uker til slik at vi kan forberede oss til dette steget. Ok. Kanskje en måned nok tid til å velge en av designene dere har laget, og så velge den endelige designen. Ok, vi regner med deg. Du I gode hender. Designlaget vårt det beste. Tusen takk. Hvilket medlemskap skal han velge? En mann blir medlem av en idrettsklubb og får opplysninger om klubben sine regler. Hvilket medlemskap skal han velge? La meg begynne med å forklare de ulike medlemskapene I klubben vår som beskrives I denne brosjyren. Vanlige medlemmer får bruke treningssenteret og svømmebassenget når de vil. Men vi tilbyr også morgenmedlemskap der folk kan bruke anleggene om morgenen, og kveldsmedlemskap for folk som bare har lyst til å komme om kvelden. Hvilke timer kan morgenmedlemmer bruke anleggene? Morgenmedlemmer får bruke anleggene fra klokka 6 til klokka 10 om morgenen. Kveldsmedlemmer får bruke dem fra klokka 6 til klokka 11 om kvelden. Skjønner. Så morgenmedlemmer får bruke anleggene på vei til jobben. Akkurat. Morgenmedlemskap populært blant folk som jobber fra 8 til 4. I tillegg tilbyr vi også medlemskap kun til gymmen eller kun til bassenget hvis du bare har lyst til å bruke ett av dem. Jeg har lyst til å bruke både gymmen og bassenget. Jeg tror jeg kommer til å bruke gymmen om morgenene før jeg drar på jobb, og så bruke bassenget I helgen. Har dere et medlemskap som dekker morgenen om ukedagene og hele dagen I helgen? Beklager. Et slikt medlemskap har vi ikke.
Ok, jeg tror ikke jeg klarer å stå opp så tidlig I helgen, så jeg tar dette medlemskapet. Hvilke to diagrammer bruker han I presentasjonen? En mann rapporterer salgsresultatene til bedriften hans på et møte. Hvilke to diagrammer bruker han I presentasjonen? Vennligst se på utskriften. Diagrammet til venstre viser selskapets omsetning de siste tre årene og salgsprognosen hittil I år. Diagrammet til høyre viser omsetningen måned for måned fram til oktober I år. Se på diagrammet til venstre. Det viser at omsetningen har økt stadig de siste tre årene. Hvis vi klarer å fortsette å øke omsetningen vår, så skal totalomsetningen til I år vise en økning sammenlignet med I fjor. Se deretter på diagrammet til høyre. Dette diagrammet viser at kampanjen vi hadde I april og august var ganske effektive. Skjønner. Men omsetningen vår gikk ned I mai og september etter kampanjene. Ja, men denne typen rekyl uunngåelig. Jeg forventer at omsetningen til I år skal vise en økning I forhold til I fjor, hvis vi klarer å fortsette å øke omsetningen vår hver måned. How is your language level? Let us know in the comments below. And remember, if you want to be able to understand the language, just click the link in the description and access the best library of online content to help you improve your skills. If you've studied your target language, but you can barely understand native speakers, you might be doing something wrong. You know the vocabulary and grammar they're using, but for some reason, when they speak at a faster speed, you can't keep track of what's going on. Why is this happening? Have you spent all this time learning in vain? This is a common issue that all language learners face at some point or another. The truth is, it's actually a good problem to have because only students with a higher level of skill will experience it. When you know a lot of the language but have trouble understanding native speakers, the problem is almost always with your listening skills. Learning what words mean and practicing how to use them in a sentence are both invaluable skills to develop. But people often forget that in addition to speaking, writing, and reading, we have to develop our listening skills in a foreign language as well. In this video, we'll look at three practical ways to improve your listening skills. Number one, practice active listening. One of the best ways to practice listening is to, well, listen to your target language. But this doesn't mean putting on some music and listening to it in the background as you do other things. You need to practice active listening. Get your hands on a recording of spoken language. You can use a movie, news broadcast, or a podcast. You can even try subscribing to a YouTube channel. Listen to a segment of the audio and do your best to write down what you hear. After a couple tries at this, go back and double-check what you wrote against the script of what was actually said. If you're watching a movie, you can double-check yourself by turning on the subtitles. Our language learning program is one of the best tools for developing your listening skills. You can listen to the conversation in a lesson and then check it back against the lesson transcripts. This is simple, easy, and you can be sure that the transcripts are correct. Number two, practice pronunciation. Any problems you have pronouncing new words correctly will be reflected back in your listening skills. It's hard for your brain to decipher and remember a sound, be it a letter or a word, that you don't know how to make yourself. A good accent will give you the ability to hear and pick out the otherwise unnatural new sounds. To develop your accent, focus on any sounds or letters that feel difficult or unnatural for you. Once you get more comfortable with the basic sounds, start to combine them using words and whole sentences. Listen to native speakers as much as possible and take note of how words and sounds can blend, morph, or get dropped in rapid speech. Do your best to listen to this phenomenon and imitate what you hear. Focus more on how the syllables are said together rather than simply saying the words next to each other. There is often a significant difference between how words are said individually and how they are said when spoken together in a rapid-fire sentence. This is a big part of the reason language learners can know a lot of vocabulary and grammar but still not understand native speakers. Our playback feature is great for pronunciation practice. You can play back the podcast itself or listen to words individually. You can even listen back at a slower speed if you're having trouble catching the correct pronunciation at native speaker speed. Number three, make listening part of your routine. Now that you've started practicing active listening and pronunciation, make it a part of your regular learning. Allot a specific amount of time for each of your listening activities. For example,
You might practice 10 minutes of active listening, followed by 10 minutes of practicing vowels, and then 10 minutes of imitation practice with a podcast. Now, you don't have to use this schedule exactly. Tailor it to your own needs and availability. The point is that you should make a conscious and decisive effort to practice your listening skills on a regular basis. It could be 30 minutes a day, or it might be 10. What matters most is that you practice consistently. These three tips will help you close any gap that might exist between your knowledge of your target language and your listening abilities. Understanding native speakers may seem daunting at first, but with a little time and perseverance, you will see your skills improve. And for even more ways to practice listening, check out our complete language learning program. Sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Get tons of resources to have you speaking in your target language. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye. All cultures have a form of music. Music is one of the most basic tools we can use to learn a language. Parents use music and songs to teach their young children simple words. Music can help us focus, help us remember better, and thus help us as we acquire a language. Music can aid our coordination and physical development, too. So, how do we use music to support our language learning now, as grown people? In this video, we'll look at four ways to use music to study a language. Imitating structures and rhythms is important when learning a language, and the same is true for music. When children play with other children, they listen to songs, move their bodies as they play games, and try to imitate what they see and hear. This practice of regular imitation aids children as they gain their language skills. Repeating song lyrics like those from nursery rhymes helps kids retain words and expressions. Children may not know the meanings of all the words in the songs they sing, but they remember the songs, the vocabulary, and the rhythms. Children practice making sounds by mimicking the pronunciation of words. This can be the first step to the child understanding the meaning and use of a word. You might not realize it, but you probably still remember many of the songs and rhymes you learned when you were a child. We're able to remember expressions, words, and ideas effectively when they're put to music. This is also the reason you can memorize the lyrics of songs you like rather easily. Patterns like those in many popular songs are repetitive. We review the rhythms and the words each time we listen. Everybody's different, so if you want to use music to support your language learning, we're here to provide four different ways. Number one, passive listening. One way to study with music is through passive listening. You can do this with songs you have in your target language on your computer, a CD, your favorite streaming site. You can use this method as long as you have access to music in the language you want to study. Turn the music on and let it play in the background while you do something else, like studying, cooking dinner, or cleaning the house. Do this regularly and let your mind get used to the idea of hearing your target language in your environment. This kind of familiarity with the language will help you as you work towards fluency. Passive listening is one form of language immersion. As you listen to the background music over and over and get more comfortable with it, you'll start to notice keywords, intonation, grammar patterns, and so on. With enough practice and with enough different music to listen to, you might even start to recognize certain sounds and words when you hear them somewhere else. Number two, memorization. You can use music to help build your vocabulary and memorize words effectively. This method focuses on studying lyrics and songs to improve your ability to recall the words. Look up the lyrics to a song you're listening to and review them line by line. You can read the lyrics as you listen to the song or try to remember the next line in the song before it is sung. Memorization practice like this enhances your listening skills and boosts your reading skills. Number three, sing along. Our first tip in this lesson was to listen passively. This tip, however, is to listen actively by singing along to your music. Look up the lyrics of a song you like. Play the song and try to sing along. You may also be able to find videos on YouTube of popular songs with the lyrics included. If it's difficult at first, don't worry. Remember, regular review and practice is essential. Just as we usually need to hear a song in our native language a few times before we remember the words, you can expect to need to listen several times over a few days before you feel comfortable with all the words. Through practicing this way, you'll learn grammar, spelling, and pronunciation. You'll also get to enjoy a song you like. Moreover, this type of exercise will help you work on your reading and listening skills. A good way to check your progress is by trying to sing the song by yourself.
You can sing with no music, or you can try looking for a karaoke version of the song you like. If you can sing all the words, great. If not, you can go back to the lyrics and study a bit more until you master the track. Number four, transcription. To do this exercise, listen to the song. As it plays, write down or transcribe the lyrics. You can start and stop the song at the end of each line to slow things down a bit. If you begin your studies with this method, you might catch only a few words, but don't get frustrated. Play the song and write down everything you can hear. Then play the song again and write down the words that you missed the first time you listened. With practice like this, your listening skills will improve, and so will your spelling. These are just a few ways that you can use music to study another language. Be patient and don't forget to enjoy the music you're listening to as you study. If you want to start simple, try listening to children's songs in your target language. The song lyrics tend to be repeated a lot, and this can help you identify key words quickly. Learning a language through music is fun. It can help you focus your attention and improve your memory. This can be a great part of your self-study plan. If you want to get more tips on learning language, check out our complete language learning program. Sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Get tons of resources to have you speaking in your target language. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.